Det her er her, da. Så fy faen, man. Det gikk litt... Han kommer seg rundt, da. Jeg kan ikke si beis, da. Hello. Ja. Det er noen som har dødt ut. Ja, det blir jo sånn, da. Ja. Det er så uvant å se en krasser i snø. Der, ja. Ok, greit. Ja, han går sidelengs, da. Oi, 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 her er det glatt. Er det sånn på en bil at du må sture med clutchen, eller hvordan er det der? Ja, du må slette. Nei, bare måtte lese slette. Få prøve, da. Lattelig. Sledde, det er ikke så dårlig på, da. Det går bra, det var, men... Har sett verre. Har sett verre, ja. Hva tror jeg var, ja? Det var gøy, ass. Mavericken er, synes jeg, mye svinger med for å få til å velve mer med den. Den er jo så stabil. Det verste er at, liksom... Se hvor god plass jeg har her. Det er så greit, ja. Det er så sykt rart å bare å sitte i en utved som faktisk har en clutch. Hvis ikke kan kjøre mann eller bil, da er du fuck. Ja, da sliter du litt. Da sliter du noe jævlig. Skeptisk over. Men her er det veldig glatt, så det er ikke rart at du hatt litt det. Thank you.
bare filmer ute ved i sånne forhold som dette her. Det gøy. Oi, oi, oi. Han så grom den der, altså. Jeg glemmer at det håndtak er der. Det bare så, det så lattelig. Vi har fått mulighet til å sjekke ut denne råtassen her av en Yamaha YXZ. Og du kan se hvor brei han er, altså han er liksom... Han er mye større enn en vanlig tradisjonell utved du ser langs rundt omkring. Jeg synes det hele er bare pervers det her.
Det er egentlig det mest grommeste utvendige jeg tror du får, med tanke på hvordan han er bygd opp. Du ser også at han er bygd opp med Fox-dempere. Så det er litt sånn søt, liten hissig front. Litt veldig sånn sportslig front da, og så er liksom, det er ikke så veldig mye rundt her. Altså på mange av de utvendige så er det har liksom en skjerm over der. Her er det ikke noe tull hvor godt den her går, altså det er helt sykt. Og vel å merke, den her er uten en turbo. Du kan altså ettermontere den. Det, da tror jeg den går enda tøffere igjen. Så antall hester på denne er 110 hester. Det er 1000 kubikker. Kreftene, det har du. Det er ikke noe problem. Egentlig bare morsom å kjøre. Også spesielt når det kommer til sånne, det synes jeg er gøy utved, når det kommer til sånne harde partier. Om det er over harde snøklumper eller skråninger som går sånn da. Så du tror det går ganske hardt. For i en bil, så er det ganske, en vanlig bil, så går det ganske hardt hvis du prøver på det. Men det her, han går bare smooth igjennom. Det er så gøy med sånne utvær som det. Han er ikke bare breddemessig, men også langt bakover. Du ser hvordan han stikker fremover her også. Det er jo ganske lang egentlig. Altså ikke kjempelang, men jo, du ser jo langa der. Men mye som er bak her er jo bare for det meste motoren og sånt da. Og jeg liker hvordan du kan også se hva som foregår bak her også da. Rett inni her så har du bedundret. Tresylindre av beist. Tenk at her er tresylindre. Vet du, den siste jeg så en tresylindre, vet du hva det sitter i? En Toyota IQ. Men det her er en annerledes. Det her er Yamaha som har utviklet. Da ser du alt av fjæring hele pakka. Det er så gromt. Det er så gromt du kan bare se rett inn under hva som foregår her. Da sitter liksom et under, da sitter motoren kjæren. Du ser alt sammen. Noe form for bagasje her da. Jeg vil si kanskje en vanlig, kanskje på størrelse som min bag da. Og så bare stroppen fast forsvarlig, så sitter den der. Det er sånn jeg synes det er morsomt med utevær, at jeg synes hengefestet er lenger ned enn selve utevær. Hva skjer med det? Jeg liker hvordan de er bygd bakover sånn bare, med en sånn, en slags kalle en bjelke. Det er sånn, her er japanerens svar på en utøve. Og Can-Am er vel ikke det amerikanske på å si. Her kommer japanerens svar på en utøve. Bare helt sånn. Så har vi jo, du kan jo også velge på det her da, mener jeg på disse. Så i hvert fall når du søker opp de her på nettet, for jeg tok liten, måtte søke opp den doningen her. Altså jeg har jo visst lenge om hva det her er for noe. Men jeg måtte jo søke litt mer tekniske ting og sånt på den her. Hytta på den her, bare for den er på nettet, så kan du få en som er ikke noe dører eller noe. Du har bare tursvidt har et tak en gang, jeg vet ikke om du har det en gang. Men her har vi jo da dører som er i plastikk, så å si. Plexiglass, eller ja, plexiglass heter det. Så er det sånn liten sånn luke her da. Den er litt kul faktisk da, du kan bare dra sånn, så kan du snakke ut da. Litt sånn spesielt design synes jeg faktisk, bare hvordan de har gjort det sånn. Men det er noe du kan også, du kan vel også ta det her, og så kjøre rundt den sommeren hvis du vil da. Men nå på vinteren så er det greit. Dette skal jo da være en av de tetteste hyttene, men jeg vil ikke si meg helt er tett, fordi det kommer snø inn på siden av meg. Det er ikke bare her det er sånn, det er sånn på... Jo, for eksempel også forrige gang jeg sjekket ut den ut, for det var jo Mavericken, da var det hull i den der, bare den var teppet da, det er litt mer hardere. Det er ikke alt som er helt tett i de her. Og når vi snakker om tetthet, ja, det er mye bråk i den her, men det er jo litt kul bråk, derfor det høres som du er med på en eller annen rally-opplegg. Jeg la jo ut en snap i går, og da var folk sånn her, er du med på rally, eller? For du hørte bare sånn, og grunnen til det er jo fordi det som sitter inni her. Og her har vi jo da, som dere ser, egentlig veldig stor plass, altså du sitter jo ikke oppi, du sitter ikke oppi hverandre her egentlig. Du har jo litt plass. Det er jo sånn fin midtkonsol i midten her. Som jeg synes er litt gøy med her. At midtkonsolen minner deg veldig mye om en bil. Faktisk sånn det er en bil. Men grunnen til at det er sånn, er fordi under der så sitter jo det batteri her i hvert fall. Og så har du jo da, som du ser, giring her. Ja, den har gir, som mange av de som ikke har skjønt enda. Dette her er en, hvis jeg klarer å si ordet riktig, er elendig på det. Jeg kan si på en annen versjon. Det er et gir som gjør at du må ikke... Fordi på en vanlig bil så kan du på en måte, du har sånn første, andre, tredje, fjerde, og så femte og sjette hvis det er tilfelle. Og så er det verset et sted da. Men girkassa her er sånn opp, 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 ned, ned, ned. Som vi sier det heter en senk, nei, senk, nei, klarer ikke å si det. Jeg klarer aldri å lære det ordet. Jeg synes det er et vanskelig ord. Jeg trenger Google til å hjelpe meg litt. Nei, jeg har ikke dyslexi. Det er bare jeg sliter med noen ord. Altid gjort det, og kommer og så jeg prøver å forbedre meg. Det er flere ord som jeg har klart å rette meg på ettertid. Men på engelsk sier man sequential. Sequential. Så det er sånn sequential gearbox, sier man på engelsk. Også på norsk blir det sekvensiell. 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 Sekvensiell girkasse. Det er jo normalt å se på veldig mye sportsbiler også. Det er jo noen, det er vel, ja, jeg tror de fleste driftingbiler bruker i hvert fall. De som er ganske høyt opp. Jeg vet at Morten Lyngøy
har jo akkurat samme løsninger, og masse andre forskjellige flotte driftere innenfor norsk driftsmiljø har jo ikke akkurat den kassa, men samme prinsipp igjen. Og du har jo da selvfølgelig, du må jo kløtsje mens du gjør dette her, og jeg spurte jo også går og snærmer du på til krypkjører. Nei, det som å krypkjøre en vanlig bil, ikke sant? Når du på til står stille, så skal du på en måte få en gang kjøretøyet. I hvert fall det som har kjørt manuell bil, eller kjører manuell. Du vet hva jeg mener for noe. Litt uvant er det, fordi hvert sitt kjøretøy har litt uvant kløtsj. For eksempel mine biler hadde en kløtsj som tok ganske tidlig. Og når det er en bra kløtsj, så skal den ta ganske tidlig. Jeg vet ikke hvordan det er på sånne ting som det her, men det jeg har lært er at jo tidligere kløtsjen tar, jo bedre stand er den da. Jo senere den tar, altså jo lenger ut, da er det, for det som kommer til å komme med kløtsjen over tid, at den blir verre og verre, og at det ikke er noe mer. Det som er trist da, er at den har allerede begynt å ruste rundt. Hva er det for noe? Det er vel bærearmen, ikke det? Der er den begynt å ruste. Man kan jo selvfølgelig bytte det, men det er noe dritt med veisalt. Det er jo en konsekvens med veisalt i Norge. Faen altså. Veldig kult. Og så for å rygge så må du holde inn kløtsjen, og så er det liksom den spaken der da. Du drar den liksom til deg. Jeg synes den har veldig mye plass til å være en utved, til og med jeg får plass til det her, altså se på det her. Selvfølgelig er det litt morsom metode å gå inn på det her på, men. Oi! Og selvfølgelig så gynger den, for jeg veier så mye. Men Gud fint kjørt med det her, jeg har gjort det også. Det er ikke noe problem. Lattelett er faktisk så mye plass enn sånn her. Og selvfølgelig, altså det er ikke uendelig med plass, men jeg sitter helt greit med rattet. Forrige utved jeg satt i, så var det jo, hadde jeg rattet en stopp i magen, liksom. Men her så er det helt greit hvordan det er. Og når du har med deg medpassasjer, du sitter liksom ikke opp inn. Jeg synes det er gøy alt. Altså, selvfølgelig, har du pyntet til hjul, eller? Hvordan det her funker i aksjonen, den der girmetoden, hvis jeg starter den opp. Så her ser du, tre pedaler. Gass, brems, kløtsj. Holder kløtsjen inne. Og igjen så høres det som en reisebil. Her har du på sigisbakken, så det er jo da. Det er det som er, det er det første, og så andre, og så går det oppover da, som du ser sånn. Du kan også se de her, nå står vi i fjerde. Og for å gå nedover, så er det oppover. Da går du nedover. Og da er vi første, og faktisk, vet du, en girkassa meg minner meg om. Har du kjørt sykkel noen gang? Fordi på en sykkel, så har du først første, og så kommer egentlig et nøytral gir, og så kommer andre, og så kommer andre gir. Akkurat samme på en sykkel. Det er litt gøy. Hvertfall på den sykkelen jeg har kjørt da. Så det er ikke det mest standarde og normale utvendige du ser, for å si det sånn. Det her er hakk over alle. Det er toppen av kaka, det her. Gøy. Det her ser veldig tøft ut hvis jeg står ved siden av. Det er sånn der. Det her er bare helt sykt. Det er sånn der. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre der. Om jeg skal ha sånn. Hei, bloggen. I dag har vi en sånn. En sånn panserbeifin. Neida. Faen, det er bloopers, det er så gøy. Så nå kjørte vi av meg, så nå skal vi ut og tråkke tråkkemaskinen her. Se, det er tråkkemaskinen. Nei, jeg skal ikke det. Det hadde vært gøy å få gjort det en gang, for det er jo, men er ikke det sånn typisk da på skisenter og sånt da? Det er jo ikke her akkurat det greiene her. Faen, det er egentlig ganske svær. Egentlig ganske svær doning, egentlig. Ok, så du må ha 2000 arbeidstimer for, eller du må ha blitt lært opp i 2000 timer. Det er mange timer. Det er mange timer. 2000 timer. Ta del det på et år da. 2000 timer delt på 12. Her er det jeg fant. Nei, slutt da, du kan jo gjøre det her jo. 2000 delt på 12. Det blir cirka 166,6666. Så det er basically en arbeidsmåned da. Altså du må jobbe basically et år med, ja, hvis du jobber vanlig arbeidstid da. Det tar jo, ja, 3-4 år. det er egentlig litt kult. Ja, da vet vi det. Det er litt dagens fact. Det der er bare gøy.
se på det her da. Wow! Sånn skal vi snøskudde, ja. Åh, men så er det tre ganger, tenker jeg. Du må dreie om nøkkelen først, da. Nei, jeg har det. Nei, jeg har det ikke. Åh, han har vært og sporet opp, og så blir det jævlig opprett i hvert fall. Lenge siden jeg skulle skute meg ikke. Må du merke det? Ja, ikke kjørt på et snart et år, jeg. Faen. Åh, jævlig sprek, da. Ja, det er jo bedre enn å være nede i snø. Ja, selvfølgelig. Jeg startet ved sesongen tidlig. Ja, det er bare november. Ja. Jeg er ikke kønn. Ut på et jorde! Han ga gass! Ok, hva er bakhistorien? Han har sveiset på et ski under handlevogna. Ja. Se på det her! Det her er bare morsomt. Så er han sveiset på en gammel handlevogn og fått på ski under. Så det blir som en... Er det ikke som en spark, blir det? Det er så... Ja, åh! Fy faen! Ja, litt igjen da! Hvorfor i det? Hvorfor opp der liksom? Hva faen som skjer her da? Dette er bare komisk. Nei! Herregud! Dette går bra, sier jeg. Og den skal vi ha med hele veien ned til butikken, liksom. Se på det her! Jeg vet ikke om det der er verre enn en crosseren, jeg. Nei, det er det ikke. Det ser det er det beste jeg har sett i hele dagen jeg er der, ass. Jeg kjører jo ganske fort da. Hvor ferdig går du nå? Da ligger den i 20. Ja, da har han fart på 25. Faen, hvor fort da? Det her er bare komisk. Der ja. Se på det greia her, liksom. Er det hjemmestekere? Nei, 100%. Fy faen. Det her er bare... Han er ikke noe for hjemme å gire med. Det er ikke noe, ingenting. Det er alltid folk som lurer, vi sitter med peltet for å høre hverandre. Det bråker så mye her. Jeg tror det er første utevenn jeg får så god plass i. Det er helt elendig. Faen, altså.
Det er ikke helt elendig, men det er gøy alt, ass. Da får bakkestrekken, da, fint det. Der ja, det er konstant sperre, eller? Åh, oh, shit. Det er, ikke, det er ikke rart den er lett å sladde med. Det er litt sånn, se her. Det er ingenting som skal til. På første gir. Faen, så gøy. Wow! Det er såpass, ja. Selv om man har pigg, så spinner det uansett. Altså, det er helt sykt, dette opplegget her. Ja, det er så pervers. Det er så mye mekanisk i den utvenn her. Du føler liksom alt med en gang, sånn mekaniksmessig. Du kjenner at det rister litt, grann, og du hører alt sammen. Motoren er jo bare rett bak der, liksom. Nei, jeg digget rattet på den, for den var så lett å kontrollere og hele pakka. Den var helt perfekt. Åh, fy faen! Nei, det her er en råtass av en utved, som sagt. Hvordan den er, hele designet, og hva den kan brukes til. Ja, du kan sikkert prøve å kjøre den her normalt. Altså, det går jo. Men han bruker god del drivstoff. Det gjør han jo vanvittig gøy alt. Altså, tenk deg å bruke det her som på litt mer sånne spennstige steder. Sånn som, jeg har sett folk hoppe med det. Og jeg har sett folk herja med det. Og det er jo, for det finnes så forskjellige utved, som jeg har sagt. Jeg føler at Mavericken er litt mer sånn, kanskje mer arbeidshest. I hvert fall Traxteren. Og selve eieren her vurderer jo å kjøpe seg en Ranger. Men igjen da, hvor mange ganger, hvor ofte er du ser Yamaha utver? Og jeg vet de har noen ganske rå både crossere og sykler og atver, og til og med cross-atver. Cross-atver, de er syke, de er heldige det. Og mange av dem får også på skilt, faktisk. Og at du får sånne ting på skilt, det er bare helt latterlig. At du kan faktisk kjøre det. Til og med når du er 16 år, selvfølgelig, det er jo forskjellige regler på det her. Jeg skal ikke ramse opp alle slags hva du kan registrere, men du kan registrere som traktor. Jeg vet ikke, mange har jo sett det. Han der sønnen til Solberg, Oliver Solberg, har jo en sånn. Har ikke han turbo? Han var sikkert, den gutten var sikkert turbo, så gæren som han er. Han var jo en sånn, og det var jo noen journalister som var med han, vet du. De satt der sånn dritredd, for de vet ikke hvor fælt det går. Altså. Tenk deg turboen her, for originalt nå så er det 110 hester, og det går veldig bra til å være den her. Men med turbokittet, du kan sikkert få mer, altså det spørs hvor mye man ønsker å pushe sine grenser og pushe motoren i pakka, men i hvert fall som jeg blir fortalt, så kan man få 270 hester. Tenk deg 300 hester i denne jævlen her. Og hvis vi skal nevne prisklasse, det her er vel en av de, jeg vet ikke om det er en av de dyreste i hvert fall, jeg vet ikke om det er den dyreste du får, det spørs veldig. Men du har jo også for eksempel, jeg vet ikke om det er
Can-Am sitt svar på den modellen her, men ekstremt, så å si i samme prisklasse eller mer. Jeg har sett noen på Finn til hvertfall en halv million. Jeg vet ikke om den er halv million. Det er prisklasse på 360 for den her, så et sted mellom 300 til 400.000. Det er fortsatt mye penger. Du kan tenke deg hvor vanlig personbil du kan få for den prisen her i dag. Men det er et dyrt leketøy, men det er et gøy leketøy. Og som sagt, jeg har, selv om det kanskje ikke virker sånn, men jeg har et veldig respekt for disse kjøretøyene her. Det er dyrt leketøy, ødelegger noe, så blir det dyrt. Du tar den fronten her, så tar du vekk liksom resten, så minner jeg faktisk om en Raptor, faktisk. Nei, dette er en av de grommeste, jeg tror det er mest grommeste jeg laget video på nå. En av de mest grommeste utvendene du får på markedet akkurat nå. I hvert fall på skilt da, for å se hva den finner på i fremtiden. Fy faen, det er helt lattelig gøy. Så jeg tenker, hvis du har penger, og du vil ha det moro å kjøpe noe som er sykt unik, som ikke alle andre har, her er svaret at man faktisk kan vise at du klarer å kjøre det helt fint på vintersføret. Han er utrolig lett, og ja, han er veldig lett å slide med. Det skal vi ikke benekte. Herregud, det er sånn at du ser allerede begynt å snu her et par ganger. Fantastisk grom. Fantastisk rå. Om folk ønsker å se mer sånne her, så husk å like, kommentere og abonnere. Så snakkes den alene. Ha det, folkens.